Ja, vi har fått besøk av sjefen for de dårlige tider. Ja. Teatersjefen, og vi må jo få si det, Elisabeth Hansen, at vi hadde jo en jævlig god kontakt med en Kristian Senetur fra Bergen. Og han jo fikk jo lov til å arrangere julekonsertene. Men da var det jo ikke sånn i forrige! Det er jo ikke her hvor skru var, altså det er veldig... Det var et satans bråk hele tiden. Og det andre, Hansen, når du skal be folk på julekonsertene, så må det være robuste ting å selge halvliterene i en helt annet. Du tørs jo ikke å skje nå. Si at jeg skal skåle deg. Nei, tørs ikke! Du må få robuste. Det er noe veldig pinglatt med dere årets teater, synes jeg. Så du har en del ting å ta tak i. Litt eller annet pinglatt, kanskje. Kommentar? Nei, det var det jeg tenkte. Åh, hvor er det jeg tenkte? Ingen kommentar. Vi hever oss over. Ja.